Igjen så har jeg lyst til å starte dagen med en påminnelse, kanskje til det kjedsommelige, men det er verdt tida allikevel, Turi. På Facebook, bruk gjerne det aktivt. Der hjelper dere. Det er et ekstra tilbud som vi gir dere. Der er, om ikke sent, så er det i alle fall, om ikke tidlig, så er det i alle fall sent. Så der kan vi diskutere, og hvis vi ser her på et eksempel, så ser du at jeg gir litt forklaring på hvorfor løsningene på oppgavene er som de er. Altså, jeg hjelper dere litt bak scenen. Og det er den forståelsen som jeg også prøver å fremprovosere med dere, også 28. mai. Så ser vi også det at den der løsningsvideoen til oppgave 5D, den har ligget på Himalex, og jeg har promotert den også på Facebook, der, som dere ser der nå. Og når jeg går inn her, så ser jeg det på YouTube at det er kun 16 views foreløpig. Det betyr at det er kun maks 16 som har sett den videoen her om oppgave 5D. Og jeg vil anbefale dere å gjøre å se på den videoen, for det at mange av dere har fått rett svar. Man har omtrent fått 0% rett på eksamen om det hadde vært eksamensoppgave. Og grunnen til det er at jeg ser at som sagt, dere får rett svar, men dere har ikke vært bak scenen og forstått hva som var der. Og da er spørsmålet, hvor mye eller hvor lite skal vi skrive? Selvfølgelig det er et lite problem å vite om det er for mye eller for lite. Og det er derfor jeg vil at dere skal se løsningsvideoen, for da får dere et innblikk i hva jeg forventer og hva jeg krever. Om dere ser på løsningsforslaget, så får dere da også et innblikk i hva jeg forventer og hva jeg krever 28. mai. Og den her, en versjon av den her, jeg tror det her var den kovariansetningen som ble gjort. Jeg tror det var denne oppgaven med trailere. I en eller annen form, så tror jeg nesten alle eksamenene jeg har gitt, har hatt den kovariansetningen, der du skal finne variansen til en lineær kombinasjon av stokastiske variabler. Så det er vel anvert 8 minutter som den løsningsvideoen der varer, og brukes tiden sin på å se den, og det er mer enn 16 som, og det er bare 16 views så langt, så det er mange som ikke har sett den. Uansett om dere har gjort den oppgaven, se den videoen. Og hvis dere ser her, så har jeg til og med lagt ut en plakat om den kovariansetningen som jeg nå på en måte reklamerer for. Jeg har lagt ut en plakat, og den oppgaven 5, det dreier seg om akkurat det der. Og anvendelsen av den der. Så se de løsningsvideoen. Og da går vi til dagens tema, som er hypergeometriske fordeling. Og det er på side 280 i kompendiet. Kan alle slå opp der på side 280 i kompendiet. For det vi skal gjøre nå, det vi holder på med nå, det er situasjon 3b, hvis dere husker, altså at vekta, altså p-en, det er det som er vekta. Det kan gis på, i prinsipp da, veldig forenklet, i hvert fall i vårt kurs, på to forskjellige måter. Hvilke? To måter kan den p-en bli gitt på i vårt kurs, i prinsipp. Det var situasjonen, det var den, det vi oppsummeringsvis gjorde helt i begynnelsen av kapittel 7, så hadde vi 1, 2 og 3a og 3b. På hvilke to måter kan en sånn vektsannsynlighetsfordeling være oppgitt i vårt kurs typisk? To hovedmåter. Det ene var tabellen, ja. Altså det betyr basert på erfaring. Men det mener vi tabell, for vi kan også spørre spørsmålet, hvor kommer tabellen fra? Jo, det er typisk erfaring da. Og hva var den andre situasjonen P-en kan komme fra? En funksjon, ja, altså et matematisk uttrykk. Det er rett. Så det kan komme fra, enten fra erfaring i en tabell, eller det kan komme fra en matematisk funksjon, i den forstand at vi greier å beskrive en situasjon som vi kjenner igjen. Og det vi holder på med nå, det er matematiske funksjoner. Og hvis vi nå ser på
binomisk. Skal vi se om vi får plass til det her. Så skriver vi her fire egenskaper. Fire egenskaper, altså den karen der. Hvis vi har en situasjon som var beskrevet av de fire egenskapene som vi så på tidligere, så er det karakterisert ved en binomisk fordeling, og da har vi et matematisk uttrykk for det. Det vi skal se på i dag er på en måte en beslektet matematisk situasjon, nemlig en hypergeometrisk forsøksserie. Den er lik på ett vis, men veldig ulik på en annen vis. Den er lik i den forstand at fordelingen ser ganske lik ut, og situasjonen mellom dem er ganske lik. Men selv om det er en ting som skiller dem, og det skal vi snart se på, og det gjør at det matematiske uttrykket blir faktisk ganske forskjellig. I hvert fall sånn algebraisk sett så blir det forskjellig, men også på en sånn måte at dersom urna er veldig stor, så blir den plutselig veldig lik igjen. Så det skal vi se litt på. Så la oss starte med hypergeometrisk fordeling og slå opp på side 208. Da starter vi først med å rekapitulere hva en binomisk var, for å se forskjellen på det og en hypergeometrisk storebroren, om du vil. Så la oss si at vi har 150 bilag. La oss igjen se på et eksempel med revisjon, og det er jo mange revisorer her. Og vi har 150 bilag, og skal sjekke dem, og la oss si at vi basert på erfaring har funnet at suksessannsynligheten, suksess da i den forstand at vi da finner en feil, la oss se på det som en suksess, er 2%. Men det betyr at vi kjenner ikke eksakt antall fordeling av kula nede i urna. Vi aner ikke hvor mange av de 150 som er bilag uten feil, og hvor mange som er med feil. Så vi kjenner ikke det ukjent fordeling av kulene, men vi vet sannsynligheten. Denne situasjonen er den nye situasjonen vi skal se på, og den har vi ikke sett på før. Ja, kanskje indirekte så har vi kanskje det, men nå skal vi se på den litt mer i detalj matematisk. Og her er forskjellen at vi har fortsatt 150 kuler, så det er det samme i begge situasjoner. Men her vet vi at det er bare 3 med feil, og de resterende 147 er feilfri. Med andre ord, den prinsipielle forskjellen på to situasjonene her er at her er det ukjent fordeling, og her er det kjent fordeling. Vi vet hvor mange det er av hver. 347. And that makes a difference. Så nå skal jeg bare skrive opp den prinsippformelen for binomisk. Det var, hvis vi husker det, det var antall kombinasjoner. Skal jeg slå opp for dere så dere slipper akkurat det der. Når vi utleder den på tirsdagen, så utleder vi den ved hjelp av et eksempel. Og det skal jeg slå opp for dere så dere slipper. Og hvis vi har totalt 3 suksesser av totalt 5 forsøk, så husker jeg at vi kom på denne situasjonen her, at vi tar antall måter å få en gitt sekvens på, ganger sannsynligheten for en gitt mulig sekvens. Det var den prinsippformelen vi brukte her. Skal jeg bare skrive opp i prinsipp. Antall kombinasjoner ganger lille p av gitt sekvens. Det var den prinsippformelen, og så gjorde vi litt frem og tilbake. Hadde uavhengighet og så videre, og så kom vi frem til binomiske formen. Det var det vi gjorde på tirsdagen. Nå skal vi se på denne situasjonen. Her har vi kula, og vi antar at de er de samme. At de er like tung, at de er like stor. Og når kulene er like tung eller like stor i urna, hvilken modell gjelder da? Hvilken modell gjelder når vi har kuler som er like stor eller like tung, og som ikke er vektet her? Sannsynligvis for å trekke en hvilken som helst kule er det samme.
Hvilken modell gjelder da? Urnemodellen, ja. Helt riktig. Og når vi har urnemodellen, da er dette en tellesituasjon. Og da kan vi bruke den generelle formelen. Antall mulige, antall gunstige på antall mulige. Men la oss se litt på det her. Så hvis vi trekker en kule her nå, og så trekker vi kula sånn. Det er jo det vi gjør. Så hvis vi trekker en kule her, og så finner jeg at den kula er for eksempel at det er faktisk en kule med feil. Da. Og så legger vi den til siden uten tilbakelegging, og så gjør vi et trekk til. Hva er sannsynligheten for å trekke en kule med feil neste gang igjen? Vil det endre seg, eller vil det fortsatt være 2%? Hvis vi først har en kule, ok, det var en kule med feil, da legger vi den til siden. Så gjør vi trekk nummer 2. Hva er da sannsynligheten for at vi trekker en kule med feil i forsøk nummer 2? Vil det fortsatt være 2%, eller vil det endre seg? Det vil fortsatt være 2%, ja, det er helt riktig. For vi kjenner ikke en spesiell fordeling her, så vi vet ikke hvor mange faktisk kula det er med feil her. Det vet vi faktisk ikke. Det eneste vi vet er sannsynligheten. Slik at sannsynligheten er den samme. Det er den samme hele tiden. Og det var jo et av de kravene vi hadde, ikke sant? Et av de fire egenskapene vi hadde for binomisk. Det var at det er samme sannsynlighet hele veien. Og det er jo nettopp det det er her. For P-en er den samme hele tiden, uansett om vi gjør et trekk. Og uansett om det trekket gir et bilag med feil eller ikke feil, så er det fortsatt sånn at P-en er den samme. Jo, man er det at det var samme suksessansynlighet hele tiden. Det var jo en av de fire egenskapene vi ramsa opp som karakteriserte binomisk fordeling. Ok. La oss si at vi gjør et samme trekk her. Først gjør vi et trekk, og så la oss si da at det gir oss en kule med feil. Så legger vi en kule til siden. Legger vi en kule til siden her. Her er en kule med feil. Hvor mange kuler har vi igjen totalt da nede her, hvis vi ikke skal legge dem nedi? Hvor mange kuler har vi igjen totalt da? Nedi her, når vi har gjort et trekk. 149, ja. Det er helt rett. Vi har 149 kuler igjen. Og hvor mange, etter vi gjort det første trekket, hvor mange kuler med feil er det vi har igjen nedi her da? Hvis vi vet at denne er en med feil, hvor mange feilkuler har vi igjen nedi her da? To, ja. Med andre ord, sannsynligheten endrer, da må vi oppdatere sannsynligheten, for da har vi bare sannsynligheten for å trekke en kule for gang nummer 1, det er jo 3 delt på 150, ikke sant? Hvis du tar første trekket, så tar vi neste trekk. Sannsynligheten for å trekke en kule med feil, hvor mange kuler er det her da? Da er det totalt 149 på trekk nummer 2, men det er bare 2 kuler med feil. Så her er det 350, her er det 249. Med andre ord, her hadde vi samme P over hele fjøla, og det var jo en av de fire egenskapene som var karakterisert for binomisk, så det er en binomisk situasjon. Da kjenner vi ikke den eksakte fordelingen, men vi kjenner sannsynligheten. Og den sannsynligheten, suksessannsynligheten, er den samme hele tiden. Den endres ikke.
Neste situasjon. Her kjenner vi fordelingen. Og her sannsynligheten for trekk nummer 1, at vi da får trekker en kule med feil, dette. Og at vi trekker en kule med feil i neste trekk igjen, noe annet. Med andre ord, suksesssannsynligheten endrer seg fra trekk til trekk. Selv om kulene like stor også her, kulene like stor. Så det er felles for begge situasjonene. Men det som forskjellig fra begge situasjonene, det at trekksannsynligheten endrer seg. For dette ikke det samme. 350 og 249 ikke det samme. Så her trekksannsynligheten forskjellig, her trekksannsynligheten den samme. Eller suksessannsynligheten. Og det gjør den forskjell. Det den prinsipielle forskjellen mellom disse to situasjonene. Slik at her så gjorde vi på den måten antall kombinasjoner, gange skal det være her da. Antall kombinasjoner gange en gitt sekvens, og da fant vi det vi fant i forrige på tirsdagen. Mens her skal vi bruke antall gunstige på antall mulige. Så la oss se litt grann på det. Jeg tror jeg har lyst til å viske litt for å spare litt tavle. Så det vi kan gjøre da slår vi opp på side 111 og 211 og tar et